Jeg ønsker ved inngangen til helgen å benytte anledningen til å anerkjenne den jobben dere i pressen har utført disse dagene. Deres omtale av saken har utvilsomt ført til at politiet har mottatt mange tips. Vi er i det alt vesentlige godt fornøyd med den dekningen dere har gitt, som vi opplever har vært både balansert og ikke minst viktig i det pågående arbeidet. Jeg vil likevel understreke at vi er i en situasjon der det er fremsatt svært alvorlige trusler mot Anne Elisabeth Hagens liv. Politiet har stor respekt for pressens rolle, men også dere må være bevisst den alvorlige situasjonen vi står i. Vi anmoder dere derfor om å være varsomme i det videre arbeidet. Politiets etterforskning har som hovedprioritet å gjenforene Anne Elisabeth Hagen med sin familie. Anne Elisabeth Hagen er fortsatt savnet. Vi etterforsker fremdeles saken som grov frihetsberøvelse. Saken har fremdeles vår høyeste prioritet. Det er ingen vesentlige endringer i status på saken siden i går. Og jeg understreker, det er fortsatt ingen mistenkt. I går opplyste vi om at vi hadde fått inn over 100 tips det første døgnet. Siden gårsdagens pressekonferanse har det kommet inn ytterligere ca. 150 tips. Tipsene går blant annet på personer, adresser, kjøretøy og aktiviteter. Vi har fått tilgang på noe digitalt materiale, men vi antar at det er flere som kan sitte på slikt materiale, både fra området Sloraveien, Futurumbygget og ikke minst Riksvei 159 Strømsveien. Fra morgenen og formiddagen den 31.10. i fjor. Flere av de tipsene vi har mottatt det siste døgnet dreier seg om aktivitet rundt Futurumbygget, som vi offentliggjorde via overvåkningsfilmer fra i går. Det er likevel slik at syklisten fortsatt foreløpig ikke er identifisert. Vi ber derfor innstendig om at vedkommende melder seg. De to andre personene som fremgår av de samme filmene har vi også fått tips om, men disse er heller fortsatt ikke identifisert. Vi gjentar derfor behovet for å komme i kontakt med disse to, eller motta ytterligere tips som kan si noe om hvem dette kan være. Hovedbudskapet i dag er også tips. Vi håper fortsatt at flere har opplysninger i saken. Vi oppfordrer på nytt dere som kan vite noe om å ta kontakt. Og vår henstilling er fortsatt å ta kontakt, og så skal politiet selv vurdere om informasjonen og opplysningene er relevante eller ikke. Vi understreker at vi er interessert i tips om observasjoner i forkant, men også sporadiske aktiviteter, observasjoner over et lengre tidsrom. Som vi har nevnt tidligere, kan vi ikke utelukke at både eiendommen, arbeidsplass eller familiemedlemmer har vært kartlagt eller holdt under oppsikt. Vi vet fortsatt ikke hvor Anne Elisabeth Hagen holdes skjult. Vi vet fortsatt heller ikke om hun har blitt holdt skjult på ett og samme sted siden onsdag 31. oktober. Og som tidligere kan skjulestedet fortsatt være så vel innenfor som utenfor Norges grenser. Vi ber derfor om tips fra publikum på observasjoner, informasjon om slik aktivitet som kan indikere et slikt skjulested. Et slikt skjulested kan identifiseres gjennom at det må være et sted det er mulig å oppbevare en person over tid på. Det kan være hytter, bygg under rehabilitering, leiligheter, hus eller annet. Vi ber om at man kan være oppmerksom på økt aktivitet av biler eller personer, eller ukjente biler eller personer i nærmiljø. Tildekte vinduer,
Arbeid med lydisolering i forkant av onsdag 31.10. Endret atferd, unormale aktiviteter, eller dersom noen har registrert at personer de kjenner har gjort unormale innkjøp. Dette kan for eksempel være gjenstander som kan brukes for å ha kontroll på en person, i dette tilfellet kvinneklær eller produkter for kvinner. Dette kan være i nærområdet eller annet sted i Norge eller i utlandet. Man kan tenke seg at det vil være ressurskrevende å holde en person innesperret over tid, men det bør absolutt ikke heller være det. Vi begrenser ikke etterforskningen rundt dette til Norge og samarbeider med internasjonale aktører. Hvilke etterforskningsskritt vi utfører kan vi derimot ikke kommentere. Kort sagt, vi oppfordrer folk til å følge med på oppgivelsene sine. Når det gjelder mediehåndtering videre gjennom helga, så har vi de to første dagene vært tilgjengelige for pressen i lange perioder, også utenfor pressekonferanser. I helgen blir tilgjengeligheten mer begrenset. Dersom det skulle skje en utvikling i saken som offentlighetens interesse, vil vi selvfølgelig innkalle til en ny pressebrief i løpet av helgen. Dersom saken står som den nå står, vil kommunikasjonsstaben vår bemanne pressetelefonen i tidsrommet 12-17 både lørdag og søndag. Vi kommer tilbake med informasjon senere om det blir en pressebrief på mandag eller ikke.